Hei, velkommen til Brettspillentakers. I denne episoden skal vi avsløre en spion. Jeg sitter da med hemmelighetsrolleinformasjon, og jeg er nødig med delen av det, men jeg må gjøre det. Problemet, jeg vet ikke hvem jeg kan stole på, og hvem jeg ikke kan stole på. Og det er opp til meg og dere å finne ut av det. Vi spiller Spyfall! Spyfall! Hit the Skyfall! Hello. I Spyfall så finner du mange kort. Spillet kommer med veldig mange poser, så du kan ha mange korteposer. Og det er utrolig nyttig. Altså, du kan ikke ha det spillet her uten posene. Hvis ikke det kommer posene, så måtte du kjøpe det. Hver bunke ser det sånn ut. Spyfall, og på den siden, Spy. I hver bunke da, så er det en kortstokk. Og kortstokken har da alltid en spion i bunnen. Men, her ser vi da, Casino. Casino, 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 casino. Hva er hensikten med å ha helt like kort? Uten å se på bunka, så tar vi det kortet her, spionkortet, og legger vekk. De andre jeg snakker over litt. Og så er det antall spillere da. Vi har en spiller, to, tre, fire spillere. Så tar vi disse kortene, stokker litt. Pass på at ingen ser det på bunnen. Og så gir vi et kort til hver spiller. Ok, forstått? Hver spiller ser på kortet sitt. Og studerer det nøye. På kortet så står det enten om det er en spion, eller så står det en lokasjon med veldig flotte omgivelser. Ja. Det er ikke greit å bli spion i spillet her. Og så kommer jeg da, og så ser jeg på det fine kortet mitt her. Det er... masse detaljer, og det er beskrivelse, og det er banken. Tingen da. Jeg har det ganske greit nå, men en av de andre tre er spion, det vet jeg. Men hvem er det, og hvordan skal jeg vite det, finne ut av det? Vel, svaret på det er faktisk enklere enn du kanskje tror. Du spør. Nei, jeg sier ikke, er du spion? Nei. Spillet fungerer sånn, du stiller et spørsmål til en annen spiller, og den spilleren kan da stille et spørsmål til en annen spiller igjen, men ikke den samme som nettopp ble spurt. Og så skal du stille spørsmål om plassen her, som kanskje kan avsløre hvem det er. For eksempel nå, det er en bank. Da kan jeg stille spørsmålet, du, hvorfor, oi, og det her har vi problemet, det er bare å stille spørsmålet. Spillet er skikkelig sånn tankevekkende, for jeg kan si, ja, hvor ofte setter du inn penger her, altså, det avslører på en måte, ok, setter inn penger. Det er i hvert fall ikke en butikk jeg snakker om, det må være en bank. Og da får spionen vite at det er en bank, og det vil vi ikke vite. Fordi spillet slutter når spionen vet hvor han er, eller når tida går ut, eller hvis alle er enige om hvem som er spion. Og hvis jeg sier et spørsmål som avslører alt for mye om plassen, så gir spionen alt for mye informasjon. Og samtidig så vil jeg ikke stille sånne spørsmål som får folk til å tro at det er som en spion. Hvis jeg sier, tar det ofte med badeballen her. Hæ? Altså, da skjønner de andre, ok, jeg har ikke peiling på hvor jeg er. Derfor må jeg være spion. Så stemmer de på meg, og så vinner spionen allikevel, for jeg ikke var spion. Så det folk kommer gjøre, det er å spørre spørsmål som er trygge. I tillegg så må du svare på en trygg måte også. Bare sånn at jeg er sikker på at de andre forstår at du vet hvor det er. Åh, det er så gøy spill. Jeg kommer ikke over altså. Det. Du må virkelig tenke, og du blir virkelig kjent med dine spillere. Og du må se reaksjonen på det. Du prøver å lese godt du kan. Og det er utrolig kult. Og jeg som spion, jeg må da følge med og håpe at ingen spør meg. Så si noen spør meg, ja, hvilke klær går du med? Ja, romdakt. Nei, jeg vil ikke si det. Jeg vil si at ja, det som er naturlig å ha på denne plassen her. Det er et veldig vagt svar, det kan du si på alt. Så derfor må du være veldig forsiktig også som spion, og prøve å stille spørsmål som ikke er for teite heller. Av og til så tar du en sjanse og bare lar som du vet hvor du er henne, og så spør noen deg, ja,
går jeg ukentlig? Så, ja, ja, selvfølgelig går jeg ukentlig. Så hvem går ikke til banken? Men kanskje jeg gjør det. Det vet ikke de. Altså, mer personlig. Og ta gamblet av og til. Noe av det verste, det å bli være spion selv, som har som del utvart henne, og starte spillet med en spørsmål. Det skikkelig ille, og aner ikke hvordan man skal starte hen, men det begynner seg som regel, og så går det kanskje greit. Spillet har en svakhet. Ja, det kommer fantastiske lokasjoner her. Og regelheftet inneholder også en liste over lokasjonene. Den lista jo ganske grei å ha, ikke sant? Men, sier du spiller og spiller første gang. Her det da 27 lokasjoner som du ikke vet om. Så du spion, du aner ikke hvor du og du får bestilt spørsmål. Hvordan skal du kunne tenke deg frem til disse lokasjonene uten å egentlig ha spilt spillet før og vet hva som finnes? Og så kan du vite at det finnes en romstasjon eller en ubåt, det vet du ikke. Så det at denne går på rundgang, det jo for så vidt greit nok, du må på en måte pugge det. Den kan ligge midt på bordet, men da vil du småte se en spion som kikker liksom, ja, nei, jeg tror vi kan være der og der og sånt noe. Så det første du har fått tak i her, det en sånn handout som viser deg en liste over lokasjonene, men du trenger bare en liste, du trenger ikke ha bilder og sånt noe, det ikke så nødvendig. Men, det er en svakhet, det det. Men, du kan spille uten, selvfølgelig kan du. Og samtidig, så vil jo også agentene som ikke er spion, de vil også kikke her, for de vil finne ut hvilke spørsmål kan jeg stille som trygt og ikke for avslørende. Så hvis jeg stiller spørsmål som kan utelukke noen, men ikke for mange, så må du gjerne kikke på den her da også. Så det å kikke på den er ikke å si at du er spion, men det er en god antydning til det. Så den har du. Jeg anbefaler definitivt Spyfall, som et kult, kult partyspill, som lett å lære og utrolig vanskelig å mestre, men det kjempegøy å spille det. Så løp og kjøp, vet du det. Takk også for denne gang. Jeg håper å se deg igjen i neste episode, så vi snakkes.